Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. På P3. Radioresepsjonen her, velkommen skal dere være alle sammen som hører på og som følger denne premieresendingen til radioresepsjonen. Radioresepsjonen består av tre resepsjonister, nemlig Bjørte Kjøstheim, velkommen. Takk for det. Tore Sagen, velkommen. Tusen takk for det. Og Velkommen. Det er viktig at dere innlemmer meg. Velkommen. Det beklager vi. Ja, jeg har tatt programlederrollen, og så må dere da viktig at jeg også blir introdusert. Ok. Vi hørte Kent med dem som forsvann, og vi har jo altså da tatt over, eller fått da sendeflaten til Aro Odin, som sluttet da lille julaften. Mm. Vi veldig fornøyde med den sendeflaten. Ja, absolutt. Vi kommer til å merke da at at det en del Aro Odin-fans der ute som kanskje ikke setter like stor pris på radioresepsjonen, men så kanskje det kan være andre som setter mer pris på radioresepsjonen og som kanskje ikke som synes at det kan være en bra arvetager. Hvis vi veldig heldige. Hvis vi veldig heldige. Ja, selvfølgelig. Ja. Tenkte vi kanskje skulle ta en sånn introduksjonsrunde bare for å se hvem vi har med å gjøre her. Vi kan begynne med deg, unge Kjøstheim, eller eldre Kjøstheim? Eldre Kjøstheim er det vel. Ja. Bjarte Kjøstheim her, ja. Hei. Hei. 38 år gammel, kommer fra... Så ikke le av det. Nei, ikke le. Det var veldig mye. Ja, det veldig mye. Men jeg tross alt den eldste i redaksjon. Ja. Kommer fra Randaberg, som ligger litt utenfor... Bla, bla, bla. Hva har du gjort tidligere? Før dette så jobbet jeg i P3-morgen. Ok. Og før det så jobbet jeg i noe som heter NRQ, som gikk på P3, som var som barneprogram. Der hadde mange som sikkert husker et spørreprogram som heter Flip Flap. Ja, noen av de eldste lytterne på P3 vil vel huske, kanskje snakker, nød huske det programmet. Jeg snakker nå til foreldregenerasjonen av dere som var på P3. Det var på den tiden NRK P3 sendte i mono, og hele familien satt foran radioapparatene. Det var stille ute i gaten, ikke bla, en bil. Bla, bla. Kjempefint, Bjørte. Tore, hva har du gjort tidligere? Hva kan du fortelle? Hvorfor er du med her nå? Først kan jeg si litt om meg selv. Jeg 24 år, kommer fra Holmlia, og det egentlig det. Okay. Tidligere har jeg jobbet i P3 i noen år. Mm. Sist jobbet jeg i et program som heter Kyrre. Ja. Gikk her på P3 bare en time tidligere. Ja, det var bare du og Kyrre Holm Johansen. Ja. Ja. Men du svarte ikke på spørsmålet. Han spurte, hvorfor er du her? Ja. Nei, det har jeg ikke noe godt svar på. La oss se om det klarer å man får et svar på det i løpet av noen måneder da. Ja. Ja. Og så du er jo også broren min, min lillebror. Jeg heter da Steinar Sagen, er 30 år. Fortell litt om deg selv. Ja, jeg har jobbet også Peter Målen, før jeg jobbet til Holger Nilsens metode sammen med deg Bjørte blant annet. Ja. Og nå jeg også satt til å lede radioresepsjonen her på P3. Vi skal holde på frem til klokka blir 14 da, som det heter. Sånn cirka. Ja, mm. Og det mulig å nå oss på både mail og på sms. Du kan skrive en mail til rr@nrk.no. rr@nrk.no og gi oss en liten hilsen og si at vi på lufta og si det hyggelig at dere der, kjære radioresepsjonen. Mm. Og for dere som bor på Vestlandet så adressen rr@nrk.no. Ja. Så sms-tjeneste, da skriver du resepsjon. Mm-hmm. Eller resepsjonen og sender da, bruker det som koder og sender det til 1987 resepsjon til 1987 det burde være greit vi skal høre Red Hot Chili Peppers vi kommer ikke unna musikken selv om vi bare har en times program dette Can't Stop her i radioresepsjonen altså på NRK P3 opprinnelig var jo dette et debattprogram men så ja, og så tok vi vekk debattdelen av det ja, og så la inn litt musikk det ble så fort så kjent akkurat ja. Ja, dette altså et livligere program med masse musikk Dette er P3 Red Hot Chili Peppers Can't Stop her i radioresepsjonen På P3 Og det veldig hyggelig å se at både SMS-tjenesten vår fungerer opp og går NRK et en stor organisasjon Men vi har likevel fått til SMS-tjenesten opp og går Det veldig hyggelig at dere sender SMS til resepsjon Til 1987 mm. Så vi har fått inn en del e-poster også Også veldig, veldig trivelig Jeg kan lese opp noen av de e-postene som har kommet inn Skal jeg gjøre det? Kan ikke jeg gjøre det? Eller kanskje jeg kan få lese et par? Det naturlig at programlederen gjør det, skal si her. Godt nyttår, og gratis med nytt program. Blir nok helt sikkert bra det der, men kan dere skru ned lyden litt? Ha litt vondt i hodet, skriver Øystein til oss. Det litt morsomt. Skal vi ta en mail til kanskje, her, hvis vi... Kanskje Tore kunne tatt neste? Vi kan ta en igjen. Nei, men folkens, nå må vi bare enige om fordelingen her, fordi det tross alt jeg som programleder. Bjørte, du ansatt som... Hva det du ansatt som igjen? Som en slags sidekick-reporter-rolle? Hvis du, Tore, tekniker. Ja. Jeg har ikke helt fått... Hvem har bestemt det? Nei, jeg visste ikke helt når vi avtalte det. Nei, men det
har vi snakket om flere ganger på redaksjonsmøter og sånn at det vi har ikke hatt noen redaksjonsmøter. Hæ? Vi har jo så vidt hatt noen redaksjonsmøter. Vi har hatt redaksjonsmøter, det er klart vi har hatt redaksjonsmøter. Ja, vi hadde det i dag for første gang og så... Nei, vi har hatt redaksjonsmøter før. Når var det redaksjonsmøte? Jeg har ikke vært på et eneste redaksjonsmøte, bortsett fra det i dag. Vi hadde redaksjonsmøte før jul en gang. Når Marius Lillelien og Håkon Moseth, sjefene, gudene på denne kanalen, bestemte at vi skulle ha radioresepsjon, så var det ingen som sa at det... Ja, naturligvis det du, Steinar Sagen, som skal være programleder. Jeg har et brev, jeg har en egen kontrakt som jeg har fått av Marius. Brev eller kontrakt? Brev/kontrakt. Mm. Det var et kontrakt selv. Som ble sendt i brev for. Ja, også brev/kontrakt. Ja, der står det, Steinar Sagen, så kult at vi, jeg kan godt lese fra mailen her som jeg har fått her. Tusen takk for at du vil være programleder. Vi gleder oss til at du skal være programleder. Og det du som programleder, de andre reporter/sidekick, mens Tore tekniker. Typisk Marius Lillelien, så uformelt. Hilsen Marius Lillelien og Håkan Moseth. Ja. Yes. Nei, jeg synes det det helt naturlig, det helt naturlig at den som har som tyngst, har mest tyngde, programleder I et program. Det håper jeg dere også forstår. Det også typisk sånn at ja, de feite, de tar gjerne ledelsen, de. Det en veldig naturlig greie, egentlig. Ok, la meg bare arrestere deg litt på det, Tore, for det mulig at jeg feitest I radioresepsjonen. Det ikke mulig, men det betyr, du feitest nei, men det betyr, I radioresepsjonen. Ja, men hør, det betyr altså, jeg feitest I radioresepsjonen, betyr ikke at jeg feit for det. Ja, men det betyr jo jeg bare synes det litt rart at det den som har levd usunt, spist mye drit hver eneste dag, blitt stor og feit, han skal bli programleder, hva med meg? Veldig lang erfaring, eldst, har en naturlig autoritet, tyngde, hvorfor ikke jeg programleder? Hva med meg? Ung, viril, klar for nye utfordringer, aldri vært noe særlig programlederaktig skikkelse før, nå får han virkelig muligheten til å vise seg fram den nye stjernen. Kåt har aldri vært et kriterium. Kåt og fyr. Bare hvis vi kan bare ta meg litt grann her, fordi jeg skjønner at det en issue for dere. Dette veldig viktig for dere. For meg det ikke så viktig. Jeg sier bare at det naturlig at jeg programleder. Fordi jeg har mest journalistisk tyngde. Jeg har laget masse ting før. Og mest fleskete tyngde også. Jeg feitest, men jeg ikke feit for det. Bare sånn at vi kan ha det veldig, at det veldig tydelig. Hvem som feitest? Du feitest. Hvem feit? Du feit. Nei, jeg ikke feit. Jeg feitest. Det forskjell. Feitest. Det var Love Generation med Bob Sinclair og med så hadde han Nesta heter han fra Jamaica. Det veldig nøligt program det der. Ja. Det var for noe. Det var nøligt. Litt usikker hva han skal si. Å, men at jeg programleder, tusen takk for det. Jeg takker dere for det. Radioresepsjonen på P3, hører du? Send oss gjerne en mail. Det veldig koselig de som har kommet inn allerede. rr@krøllalfa.nrk.no @krøllalfa. For en programleder? Det type? Ja. rr@krøllalfa.nrk.no Ja. SMS resepsjon kodeordet, send til 1987. Det har vi fått en mail fra Jarle som skriver dere artig å høre på altså, men dere må roende snakke dem på, dere kan faktisk bli slitne. Så det var egentlig til dere, tror jeg, skriver Jarle her. Mm. Så bare... Jeg var faktisk ikke klar over at du blir sliten selv, av det. Ja. Jeg merker selv at det blir litt pumpa, jeg bare prater. Hjertet mitt går som bare det nå. Ja, jeg hører det nesten. Du hører det. I det løyet, det må jo gå som et helvete i den slitne, feite kroppen der, så må du vel jobbe skikkelig hardt. Maria Mena lagde jo en såkalt TV, hva kalte hun det? TV-dagbok? Nei, videodagbok. Videodagbok lagde jo Maria Mena på lydverket her for den 3 uker siden, tenker jeg det var. Ja. Det var jo veldig, veldig spennende å følge livet til Maria Mena, veldig sånn personlig, kom veldig nært inn på veldig usminket. Maria. Veldig usminket, ja. Og det veldig sånn rett fra levra måte å lage dokumentar på. Ligger I senga og filmer seg selv. Gjorde det? Det noe annet. Ja, gjorde det, Tore. Nei, gjorde det. Men det hørtes ut så mye eklere ut når du sa det. Jeg beklager. Si det en gang til. Ligger I senga og filmer seg selv. Det høres som du sier noe annet. Si det en gang til. Ligger I senga og filmer seg selv. Ja. Bjarte Tjøstheim, ja. Radioresepsjonens sidekick / reporter. Du har også laget en slags radiodagbok da, fra livet ditt. Ja, for jeg ble litt inspirert av det som jeg så av Maria Mena. Og så tenkte jeg, da skjer jo saker og ting I mitt liv også. Og så... Gjør det det? Ikke så veldig mye. Nei, passer. Men du må tenke på at de hadde jo kolossalt med råstoff som de måtte klippe ned til den lydverkesendingen. Ja. Det var ikke sånn med min radiodagbok, for der var det ikke så mye råstoff. Du måtte tvære det ut, egentlig. Nesten. Jeg måtte nesten tvære det ut. Ja. Men allikevel så ble det noen minutter, så jeg tenkte vi kunne spille her I radioresepsjonen. Du vil si det spille av innslaget som du har laget? Det du vil? Hvis det greit. Da, skal vi gjøre det, Tore? Har du, jeg har det. Dette ja, min radiodagbok. Bjørtes radiodagbok. Jeg får ikke sove. Klokka cirka 3:55. Og jeg har ikke sovet 1 sekund.
Åh, jeg så dum, altså. Og jeg så skal på fest og greier I morgen tidlig. Faen, altså. Faen I helvete. Åh, jeg så dum. Åh. Jeg så trøtt, altså. Og litt dum også. Jeg føler meg dum I dag. Litt deprimert, faktisk. Nå skal jeg bare tisse ferdig, og så skal jeg møte noen venner. Og så skal vi på fest. Juhu! Ja, det tror jeg blir kjempekult. Men faen, så trøtt jeg. Ja, da jeg på vei til fest. Jeg skal på fest sammen med noen kamerater. Og det gleder meg veldig til, kan man si. Gleder meg som et lite barn. Er det det? Så, ja? Du så over singelklubben, eller? Ja, det var meg. Takk skal du ha. Likte du serien, eller? Nei. Ja, nei, jeg vet. Nei, stopp. Kjempe. Takk skal du ha. Jeg på vei til fest, jeg, sa du. Ja, ja. Utrolig kult at folk føler så godt med. Åh. Faen I helvete, så trøtt jeg. Så dum jeg har vært nå. Jeg husker nesten ingenting her. Åh, jeg har vært så dum. Jeg har vært litt deprimert også, for å si det sånn. Jeg var på fest, og så... Ja. Altså, jeg har drukket utrolig mye øl. Jeg har kysset utrolig mange forskjellige damer også. Det veldig dumt her. Jeg har slikket noen damer også, men det... Jeg ikke så sikker på at de la merke det, altså. Åh, så dum jeg har vært nå, da. Faen, altså. Jeg får ikke sove. Jo, nå får jeg sove. Nei, jeg fikk ikke sove. Jeg fikk ikke sove likevel. Sikkert fordi jeg så ærlig. Men også, jeg føler meg også litt deprimert. Jo, nå får jeg sove. Nei, tulla. Nei, jeg får ikke sove, altså. Faen I helvete, altså. Åh. Nå har jeg mistet stemmen også. Faen, altså. Ja, dette var altså... Det var ikke utdrag fra Bjørtes radiodagbok. Det var hele radiodagboken til Bjørte. Veldig gøy, eller artig, eller hva man skal kalle det. Veldig usminka. Veldig usminka. Takk skal du ha. Ja, rett fra levra. Mm. Ja, det var det. Det er bra at du har også slikket flere jenter på den festen som de sannsynligvis ikke har lagt merke til. Du må si at slikkingen kommer I skyggen av at jeg ikke kjenner igjen stemmen din. Du har en helt annen, du har et sånt forsøk på en Oslo-dialekt på privaten, tydeligvis. Hvorfor ja, nå, det? Jeg nå merker jo at dere to later som om at dere ikke vet svaret på det. Men ja. Jeg kan jo fortelle de som hører på at vanligvis til daglig så snakker jeg jo Østlandsdialekt og Kav-Østlandsdialekt Kav-Østlandsdialekt og banne veldig mye men når jeg på radio så har jeg lagt meg til en sånn en Vestlandsdialekt og du en slags sånn Odin Jensenius altså du blir du tuller det du tuller lager en tullestemme altså du ja, jeg en figur du en figur? Ja så Bjørte bare en figur hva heter du egentlig det vanlige? Åge Åge Kapersnes det ikke det? Ja. Jo, gjerne det. Jo, ok ja, ja, det. Sånn, spennende en morsom figur du har der, Bjørte Ja, kul figur Veldig tydelig og klar Veldig grei figur Skal dere ha vi, Tusen takk for din radiodagbok, Bjørte Vi regner med at Tore og jeg også skal lage hver vår radiodagbok etter hvert Dette her Wake Me Up When September Ends Green Day Du hører på Petre. The Bliss Song med Tone Damli Åberge her I radioresepsjonen på P3 som det programmet du hører på nøyaktig nå radioresepsjonen da altså meg, Steinar Sagen, Bjørte Kjøstheim og Tore Sagen hei. Hei, hei. Jeg har bestemt dere at vi skal hver eneste mandag skal vi ha en spalte som heter Know My Body, Love My Body Og grunnen til at jeg har valgt å ha denne spalten, fordi det jo veldig sånn kroppsfokusering I media, veldig mye, blant annet på Tone Damli, som mange søker på internett for å håpe om å sende naken, ja. Så det jo veldig press på unge mennesker I Norge I dag. Dette leser vi jo I ukeblader også, aviser. Ikke det også media? Det media det også. Ja. Mm. Hva det du tenker media, bare radioen? Jeg tenkte på masse media, for du sa bare media. Åja, masse media, ja. Du blander alltid media og masse media. Ja. Nei, jeg hører det selv. Det ikke bare det. Vi tenkte vi skulle ha litt kroppsfokusering her også I dette programmet. Vi kan ikke være noe dårligere enn andre medier. Medis. Mm-hmm. Vi har laget en kjenningsmelodi på det. Ja.
Know my body, love my body. Know my... Hva det der? Det var fin, den gjesten var kjempefin. Ja. Ja, så må sånn med den Windows-lyden på slutten. Når du lukker Windows, så kommer det sånn lyd. Ja. Know my body, love my body. Det går kort og godt ut på at vi hver uke skal ta for oss en kroppsdel da, på menneskekroppen. I dag så skal vi begynne med min overkropp. Ja vel. Ja, det vi skal gjøre at jeg skal da kle meg naken på overkroppen. Mm-hmm. Og dere skal da gi meg en anmeldelse av overkroppen min. Men kan jeg bare... Vær så god, Bjørte. Ja, kan jeg bare få lov å høre kjenningsmelodien en gang til? Ja, jeg klarte det. Know my body, love my body. Programmet vil ikke åpnes. Error, error. Nå tar du fokus vekk fra selve spalten. Ursøk, det var ikke meningen. Så jeg vil at dere skal skildre overkroppen min. Og ta, jeg tror jeg bare begynner med en gang å ta av meg t-skjorta, sånn at dere kan... Mm. Oi, sant? Hva? Strammer du nå? Hva, nei, strammer ingenting. Holder du inn i magen nå? Nei, jeg holder ingenting. Nå ser jeg altså bare overkropp. Min romhjulskropp. Har du tatt sol? Nei, det vet jeg at jeg ikke har. Nei, har du. Hva har du tatt da egentlig? Det jeg vil at dere skal gjøre, jeg vil ha en subjektiv mening av min overkropp, og jeg vil at dere skal gi meg karakter, eller ternekast på slutt. Bare først forlåte å si, du står altså foran mikrofonen her i dongeribukse, og resten nakent, liksom opp. Takk for det. Til hodetelefonen. Stemmer. Som har satt så fint. På hodet ditt. Ja. Kan du skildre kroppen min, Tore? Jeg kan prøve å skildre den. Den er veldig... Den er ellipseformet på høykant. Den har en slags veldig jevn behåring på mageregionen. Så er det et lite opphold under brystene. Deretter så begynner håret igjen da på hver av de... Bare arrestere deg litt. Over de bittesmå stive brystene. Jeg må arrestere litt grann. Du sier brystene. Også menn har bryster. Ja, men det er altså brystmusklene tenker du på, er det ikke det? Rett under brystmusklene er det et lite opphold med hår. Ja. Der så fortsetter det opp og helt opp til der hvor kravebenet kommer. Der er det helt glatt. Ja. Han tenker på de to hengemusklene. Nei, brystmusklene, herregud da, skjerper du? Faen, jeg stiller meg på utstillingen. Det som jeg vil si skiller deg veldig fra andre mennesker er jo den litt morsomme tatueringen du har på høyre overarm. Den, hvis man skulle kjenne deg igjen, for eksempel hos rettsmedisineren, så ville jeg sagt, han har en, og hva er det han har på overarmen? Bamse, verdens sterkeste bjørntatovering. Så hvis, rettsmedisineren vil nok kjenne meg igjen. Kjenne ganske umiddelbart. Hvis jeg skulle identifisere Steinar, så ville jeg bedt først om å få se på one-packen, og så ville jeg se... Ja, det Steinar. Men ok, men hvis vi skal gå til, for ikke trekke dette ut veldig mye, for det blir veldig kjedelig når dere bare sitter og gir meg en negativ omtale om, på den måten. Så vi skal gi meg karakter. Jeg må bare få si at du er feit, Steinar, i redaksjonen. Nei, jeg er feitest. Du er i redaksjonen, ja. Ja. I redaksjonen. Men når du tar det t-skjorten, så er du ikke så tjukkeboll av feiten som jeg hadde trodd. For du er faktisk ganske stram. Du er bare litt sånn kraftig. Ikke sant? Det er ikke noe som henger her. Nei, det er ikke henger. Du er ikke sånn slankekrigen tjukk? Nei. Jeg kan ikke klippe vekk noe her. Nei, det går veldig trykket. Du sitter stram på. Du kan. Ja. Men hva hvis jeg skal gi terningkast da? Jeg slår til med... Jeg ble så positivt overrasket at jeg slår til med en... Feit femmer. En feit femmer, ja. Jeg er nødt til å se det litt på et annet ståsted. Man må jo være litt kritisk, og verden i dag er veldig fokusert på kropp. Ideal som jeg ser i magasiner, blader, trendting, de har ikke sånn kropp som deg. Jeg er nødt til å sette deg på en firer. En helt vanlig firer. Fire, ikke noen sterk firer? Helt vanlig firer. Så en snitt på 4,5 da, cirka? Ja, det blir snitt på 4,5. Tusen takk skal du ha. Vi oppfordrer selvfølgelig alle lytterne våre til å sende et bilde av seg selv i bare overkropp. Mm. Kvinner må gjerne bruke BH hvis de ønsker det. Hvis ikke, så ja. Send i hvert fall dette bildet til rrkrøllalfa.nrk.no, og vi vil sannsynligvis da analysere kroppen din i løpet av mandagene som kommer. Et forslag? Vær så god. Hva med å avslutte spalten om kjenningsmelodien? Yes! Kjempelurt! Know my body, love my body. Vi skal videre her i vårt program som varer frem til klokka blir to. Det er ikke så lenge til det. Dette her er Sympathy for the Devil med The Rolling Stones. Skal du ta på t-skjorten nå? Nei, blir det bare overkort med. Ok. Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen. Det var Sympathy for the Devil med Rolling Stones. Du har ikke noe... Og Neptunes, ja. Neptunes har også vært med å mikse og produsert den her, gjort den litt fetere og hippere til glede for det yngre publikum. Tore, vi fikk en tekstmelding inn her til programmet vårt. Mm-hmm. Tekstmelding kan man sende til resepsjon og sende til 1987, altså resepsjon som kodeord. Send til 1987. Det stemmer. Greit. Så står det her...
Tore bør få sjansen til å blomstre. Han har alltid levd I skyggen av sin storebror, og det jo meg. Ja, og det stemmer jo til en ganske stor grad, det må jeg få lov å si. Ja. Gjør det det? Ja, det gjør det. Mm. I tillegg så har det vært veldig mye annet som har kommet I skyggen. Jeg rett for at det også kan komme I skyggen nå. Ja. Dere har blant annet laget et TV-program som hadde helt sikkert ordentlig oppslutning. Du sammen med Bjarte. Ja. Singelklubben heter det. Ja, det var utrolig kult. Det var, det var et ordentlig underholdningsprogram. Ja. Ja, men vi hadde det veldig morsomt. Ja, ja. Da jobbet sammen. Ja, ja jeg og Bjarte hadde aldri hatt det så... På jobben så var jeg helt sinnssykt morsomt, faktisk. Ja. Litt på grunn av det, så føler jeg kanskje at jeg på en eller annen måte blir litt I bakleksa når det gjelder dere to. For det første dere gamle, feite, og har gjort mye rart. Jeg har nesten ikke gjort noe, og sitter liksom I bakgrunnen hele tiden og ser på. Ja, det blir veldig fokus på at jeg feit hele tiden nå, synes jeg. Ja. Det har du på en måte lagt opp litt selv. Ja. Ja. I den forbindelse så har jeg prøvd å lage et uttrykk av hvordan jeg føler det. Med å være det tredje julet på vognen. Du har laget en slags et innslag om dette? Ja, en montasje, skråstrek dokumentar. Har du laget montasje, Tore? Mm-hmm. Det den første montasjen jeg hører I hvert fall. Jeg har aldri hørt en montasje før. Det den første montasjen jeg har laget. Skal vi høre på montasjen? Ja, la oss gjøre det. Tores montasje. Ja, ja, det en sånn der singelklubb bak til det. Det jo dritfett, Steina. Veldig bra, Borte. Jeg tenkte kanskje at vi kunne lage en sketch om... En, to, mange heter det. Three is a crowd, sier de I USA. Jeg visste at det ikke kommer til å bli lett. Men jeg visste ikke at det skulle bli sånn som dette. Singelklubben, det var så utrolig bra suksess etter hver med NRK 2. Helt utrolig. Du, Steinar, tror du kan få bo med en røyk? Ja, så klart det, Bjarte. Bjarte, så bo med røyk av meg. Bjarte, mann. Ikke tull, sa han. Tor, kom hit da. Tore heter jeg egentlig det. Jeg jo broren. Bla, bla, bla. Jeg tror du har noe øye. Har jeg det? Få se. På jobben går jo for så vidt greit. Det hjemme, om kvelden, I drømmeriket, at det blir ordentlig vanskelig. Singelklubben. Steinar! Bjarte! Bjarte! Du Steinar! Å, Steinar! Hva det du hører på, Steinar? Det bare meg, det bare når jeg lager. Jeg vil lukke å klippe ut den der sekvensen til Tore. Jeg lukker på den blir liksom kjedelig. Ja, hvis du sier det, Steinar, så gjør vi det. Ta med den jeg har laget I stedet. Ja. Kjempebra. Hei, Tore. Hei. I begynnelsen var jo også jeg programleder. Så ble jeg tekniker. Nå vet jeg ikke lenger. Det var Audioslave med Doesn't Remind Me her I radioresepsjonen på NRK P3. Jeg heter Steinar Sagen, og du heter Bjarte Kjøstheim. Vi skal holde på frem til klokka blir to I dag. Det var også Tores radiomontasje av sitt liv I radioresepsjonen. Hvis jeg hadde visst dette her, og visst at du følte på den måten, så skulle du selvfølgelig gjort noe med det tidligere. Jeg er veldig lei meg for at du har det på den måten. Ja. At du føler liksom at til siden at jeg kommer alltid I fokus, og at det jeg som liksom på TV, og jeg som alltid programleder, mens du liksom I skyggen. Du skyggen for meg, og Kyrre har du vært I skyggen. Mm. Du har vært I skyggen hele livet, du, Tore. Jeg har ikke vært annet enn I skyggen. Nei. Skyggen av Bjørta. Ja da. Ja. Dette skal vi gjøre noe med, Tore, helt klart altså. Så hyggelig, jeg fikk I hvert fall satt lys på det med den montasjen. Hvorfor skal vi gjøre noe med det? Nei, men det jo hyggelig at alle kan komme til sin rett. Ok. Ja. Ja. Vi får ikke gjort noe med det nå. Nei, nei vi gjør ikke det. Vi spiller Tupac videre, det Ghetto Gospel. 3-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 3
Er det nå? Sier du faen jeg skal komme inn? Er det nå? Hæ? Nå? Da-da-da-ba-da-da-ma-da-da-ba. Var det feil? Kom inn feil? Er det nå? Da-da-da-ba-da-da-ma-da. Var det feil? Hvis, bare gi meg et tegn når jeg skal begynne, så jeg klarer jeg. Da-da-ba-da-da-ba. Det var feil. Du hører på radio. Radioresepsjonen på P3. Keen!
This is the last time her I radioresepsjonen på P3 med Steinar I fortidsvis Steinar og så Bjarte og Tore på hennes andre og tredje plass. Hvem slapp på tredje? Du og Bjarte. Ok, delt tredjeplass. Delt tredjeplass, ja. Så Bjørn, førsteplass, Steinar Sagen, tredjeplass, Tore og Bjarte. Ok. Fordi jeg programleder, dere de andre. Så sier vi sånn. Redaksjonsmedarbeidere. Ja! Oui. Hva det, skal vi snakke om nå egentlig? Vi skal slutte av. Vi skal slutte av, for jeg bare en time, det jo ingenting nesten. Nei. Jeg tenkte hvor lett Aroden har hatt det I alle disse årene. Det bare frest innan en time. Halløy! Og så det vært ferdig. Ja. Sover til 12 og drar hjem klokka 2. Ja, kjempelett. Det så lett. Det skal vi begynne med. Ja. Deilig. Vi skal avslutte sendingene våre ved å bruke sjokkmaskinen vår. For de av dere som ikke automatisk skjønner hva en sjokkmaskin så kan jeg forklare at det en diskoslignende sak med fire innganger. Vi skal benytte tre av de, siden vi tre mennesker I redaksjonen. I hver av disse inngangene så det en lite metallfelt der vi skal legge hver vår finger. Mm. Når vi trykker på knappen, som oppå da på denne diskoslignende saken, så vil den da velge en tilfeldig utvalg av radioresepsjonistene og gi vedkommende et støt. Dette ganske, høres ganske uskyldig ut, men faktisk ganske vondt. Og jeg vet ikke hvor mange volt som da strømmer inn I kroppene våre. 3-400 volt. Vi vil også da etter hvert selvfølgelig føre en statistikk over hvordan det går, og hvem som kommer til å få den flest ganger. Det du som ansvar for å føre den statistikken? Det stemmer. Ja. Skal vi se, da vi, har vi stilt inn alt, alt klart. Vi skal velge number of victims, da velger jeg det. Trykker jeg på den der, så putter dere fingrene deres inn. Og så sier vi ha det. Så sier vi takk for I dag. Vi tilbake igjen I morgen selvfølgelig, mellom 1 og 2. Skal vi se, vi, har vi klart da? Skal vi se. Oi. Hva det du driver med, Tore? Han ble litt nervøs. Da setter vi I gang. Det alltid veldig spennende. Vi har prøvd dette mange ganger. Hvem får den? Det blir sikkert meg. Nei, det blir meg. Det alltid meg som får den. Det alltid meg. Åh. Men var det lenge da? Men for faen. Og Tore som fikk en Radioresepsjonen over for I dag Takk for I dag, mine damer og herrer Oi, oi, oi Åh, det var som jeg fikk en, du fikk en Du hører nå en podcast fra NRK P3 Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no /podcast NRK P3